Thank you.
Åmøy. Pingler nettet står ennå oppå der. Vannski nå. Thank you.
her i hvert fald. Ej, der er sådan noget så fedt, tror jeg. Thomas! Er der også et badvoks her på? Det var bare dejligt, det var det da. Ja, du er jo farligst en tørker også, da. Ja, felvei 7 minutter. Klatre opp der, Tore. Kan bare Tore vise at du går på toppen, da.